I Jesu navnet. I morgen så brenner nekko i meg løytsindur. Det her i Jesaja 3:3, han løyande tænaren. Altså, vi leser Jesaja 3:3, hvor vi og hvor okkon? Fra vers 4. Visselig han hever båret okkara harmer og båret okkara sorger. Vi tog mett og han bardan, slitnan av godi og nuvdan. Men han var sardur for okkara misbrott. Han var knustur for okkara misgjerir. Egingen til okkara fri var oppja hånon. Og vi hansara flondjon vid grødder. Vit. Jesus demonstrerar med en jekka gjør at det som han fører gjøre av krossen hon, til han var øysning for det som var åren krossen med en jekk her. Han fyrer gav og grødde. Og i kraft av tog at han var han som skulle gjøre godt for det, betala for det. Men nu, altså, hva det her vit? Det vit? Nu, at han har krossen? Det sier Peter. Det sier Peter. Peter sier, og 17 av Peter, fra 22, som gjør det unga synd, og heldur var svik funnet ui hans munne. Som tar han var døldi ikkje attur, om hans løying, og ta framfyr Pilatus ut her. Tar han løy, han høyt ikkje, men løyt seg opp til hans som dømer rettviselige. Som sjálvaste sjálvur bær okkara synder, og i sin egna likam i atreie, for jeg vet, verande deir møtvis syndun, skulle du liva i for rattvise. Vi kvørs flondjon, tid vauru vi et, grødder. Vi kvørs flondjon, han sa skoinun, tamda pushkaur, tid grøddust. Han sier grødder. Og her, Jesaja sier vi, han sa flondjon, vi grødder, vi grødder. Kvært det så hessa flondjonar her, det her skulle her andaliggerast, så alt vil andaligt, og ingen grøying finst i sottar gjerne i høver, så det til det som jeg tås jo om, viser der til at grøying ui Jesu Kristi sottar gjerne. Han kjepte okkon anda, sal og likam, øysni okra likam, og til får vi til fullnar agau av ta i likam røyser opp, som Romerbrevet 8 tåsar om, at skapningen stiner og vennast inntil nu, og bøyer etter til kjennargjevingen av sonen Guds, til ta i vi skulle til enderløsningen av okra likame. Han sier det her, enderløsning likamsvårs. Så han kjøpte okra likam, og til at vi får grøying, til at mennesker blir grødd i Jesu navnet, til tog at han, det er ikke til at Gud bare suverent veler å gjøre til. Gud og i sånn suverenitet, han suverene Gud, som kalven tar seg om, hever og sånn suverenitet gjørst en utve og en endurløsning enta for akkurat likam, og i Jesus svaren øya vid grøying, vit vid øk. Jeg kvøy bliva så ikke ødel grøyd ta meg bygge for dem, tog tid tryggva slett ikke. Det en stor grunn. Tryggva slett ikke. Nå legger du press i at de som bygge og de som skulle mottaka. Jesus lærte sine lærersvenner hvordan de skulle bygge. De skulle tryggva i sine hjerte, at de finner det som de tro i sine hjerte og søtte i sine munne. Det lærte Jesus tar, så som det virker i Jesus. Hatt ikke New Age? New Age Satan stjeler og etterhermer fra de sanna. Vit øya det sanna. Og man dømer ikke det sanna som falskt, til at det løydes omkring falskon, eller til det falska så nære på at man kan ikke vita, du kan godt vita. Guds ord lærer okon hvordan vi kanna andanar. Det der virkjenner Jesus Krist kommande kjøttet, og andanar taler vel hin sanna bibelska Jesus. Les 4:12, 8-3. Ta det var høytningar ta banna av ditt Jesus, men ingen kan tale av Hellig Andan og sige banna av Jesus. Det vil sige, vi som har Hellig Andan, vi signer Jesus.
tan ratta Jesus. Signa han og prøysa honom og tilby han. Som jeg gjør det her i morgen. Litt om under hender opp og tilby han. Du kan prøysa og bya, men inntil du kommer her til, nå er det stund til å tilby, og du lytter hendene opp. Og rattet opp etter for å tilby en løtu, ta brøytest andalig atmosfæren i der. Og ta ikke med salvingen, ta føle til at du drekker. Du gonger inn ut det aller høyligste vi tilbyan. Du gonger inn i forgærene vi takkar gjer. Du gonger inn til høyliga vi lovprysan, men du gonger inn ut det aller høyligste vi tilbyan. Det var det sørste som stod på en framfor forhenget, det var røykelsesaltare, det bøn og i forstand tilbyan. Det skulle brenne her, og høvdspresten skulle enke av tog, og han skulle køyre forhenget fra og smøtja seg innom, han skulle enke av tilbyan til han kom inn til aller høyligste. Og han skulle komme ved løytaleg som blåe. Til Jesu blåe til okkon. Det ber bo om det. Jeg sier der til at grøying ui rokna ui sottar gjerene. Vær det ikke til, og jeg følte til at jeg måtte ljuga god, og jeg følte til og helt til om god at han vil slett ikke. Kvett, ta jeg vidt bia, så må det være tog at vi vita til at vi øya nekka, vi øya vevn om nekka. Han som vi bia til at han vil okkur ta besta og sånn nekka. Hvis jeg visste alt det at han med meg, han har nek større frakt om min løying, og min sundur sorland og morland og deia. Så var det slett ikke vi færa til han ser iver høver. Nei, han hever gjørst en utve, han har betalt. Han hever betalt. Og om pregg om at han strofan her, vi hans er flonjum, vi grøtter, skal tekast likamlia. Det hever vi Matteus 8. Her som han sier, at hatta året var oppfyllt, tjekk ut, vurste seg å være satt. Og tog at Jesus grøtte folk likamlia. Matteus 8, 16-16. Ta i kvöldi var kommet, førde deg til hans herra, mong som var heltidsen vid djævelun, og han kastet ut andanar vid åresøynun, og grøtte alt som var sjuk. Eta måtte være oppfyllt, som var tala vid Isaias profete, siande, sjolver han tåg voiklagar varar, og bær okkara sjukdomar. Han sipar her til Isaiah 3:4-6. Bor okkara harmer, bor okkara sorger, ja, og sardr for okkara misbrott, han knuster for okkara misgjerir, og vi ansar flonje vid grøtter. Han sier bare til det. Og hver pastor her her vi grøynga gjerra, det hans flonje som han fekk. Hvis vi tryggva til at vi dro frelst ved Jesus svar, og han var stundjen fyrir meg, og hans blauran, og til var fyrir kjeipa meg, det tryggva vi. Ja, hva anna hente? Jo, skurs høsta blei han flongtur. Pushgaver. Hufletter. Og Guds år sier til at det var for mine grøying. En ta i Paulus lærer om Herrens bor, så sier han til at tøy så mange sjuk og ussalig til kremmetlån, tøy det gjør ikke mån av. Likam i Herrens. Det vil si, her tvei ting. Blaue og likame, vojni og breie, til gjør ikke måneder, vi skulle tilheta suntur. Blaue, frelsan, breie, grøying. Du takkar fyrir Jesu blau, at hans blau ranna gogga krosset, han bærde inn og himen, uthelte det av sattar låtje framfyrir god veier, til borgan fyrir munna sind, takk Jesus fyrir det. Og så etter breie, takk Jesus at i øye grøying og i tøynun svarun, trust du tog, så soga du til du etter deg til dun og i andan, og til gjer til at du fast lov og halso, som Jesus har vunnet der. Jeg får blivit så ikke alt grønt, alt tog.
Tøy vid leva og gjennom fallen, syndion heime, og til imisk ting. Imisk ting som gjør seg galdande. Men hvis vi ikke tryggva tøy at vi at vi kunne ja, trurst du tøy at du langt øye til som du ber om, og så kan du be trygg og vant å få det. Så kan du be en troarbøn. Troarbøn. Er ikke det som Jakob skriver om? Lett dere lese det. Jakob. Jeg blir jo alltid glad over det som Guds ord. Det er så avmyndelig døylig til det. Jakob 5, 14. Nekkar sjukur tykkara mittlun, let han kalla av hinnar eldstu av kyrkjene, og let har bia iver honom, salvandi han vi olju i navni herrans, og troar bønnen skal frelsa hin sjuka, og herren skal røysa han opp, og om han hever framt synder, ter skulle vera fyrgivnar honom. Så sier han bare at han har, Jotte tykkara feiler kvar for i øron, og bie kvar for i øron, tid med å være grøtter. Så det med å være til for at det skal kunne hente. Det vil si at øyde ting utstandende heter du kan pere Paul og vil ikke fyrirgjøre tøymon, og det er en fyrirgjøring til livet vi motvilja og illvilja og agg. Så kan det være en foran. Du skal til gjøre denne feiler. Du gjør denne feiler for mannen, men du er sinter for gode. Du er feiler her. Vi gjør ikke sinter for mannen, og så har vi ikke sintarna fyrirgjøring, hvis de fyrirgjøring gjør okkur nokra sinter. Nå er vi ferdig til gods, vi har akkurat sint, og da vi det var feil av mannen, så ber vi om fyrirgjøring for det. Ja. Så sier han, hinn virkna var sama, innelige bønnen av rettvusen mannen megnar mykje. Og han tog seg her om troarbøn. Men lett okkur færre her til, og troarbøn lærte Jesus sine lærersvenner om. Hvordan skulle du bia? Da skulle du tryggva i sine hjärsta, og se det vid sine munne. Og tryggva etter finko det som du, etter høtt du finko det som du bau om. Men hatt er faktisk ikke nekka kalvinist eller baptist er skilja. Du er blinder. Tid er og blinder. Og til dere spottarar. De kallar til Satan som ofta er god. Hekk. 4 Korint 11 om herrans bor. Men let en mann rannsaka seg sjálvan, og så let han ete av tog breien og drekka av tog byggaren. Til at han som eter og drekker avverdiane, eter og drekker helddøming til sin sjåls, og gjerande mon av lika med herrans. Og gjerande mon av lika med herrans. Det beger til at han gjer mon av tog mon til voine, og at han ikke virer da, han ikke virer, ikke breie, så endelig breie som likam herrans, breie er ikke likam herrans. Det er omboar det. Men feilen er at du virer ikke likam herrans, du virer bare blau hans, og ikke likam hans. Tog blir du sjukur, til det som han sier på en tatt han har. For i hesa grunder, mennesker, voidjer og sjuklir. Sjukofangt, tykkara mittlun, og mennesker sova, til å si at var langt deir, Arjen sinne tog, det døy i 14, halvtrusjen og sånn, at det ikke døy at dødja så tullja, tog at det hadde kunna finne grøying. De som er deg til, de lett av færa, vi halte ikke med til folk nekran tog. Men han lærer okkur til her, at hvis vi gjør meta og vira likam herrans, fyrir det som det gav okkur, han ser flange skøynur og han ser rigg, at vi da er grøynget hui, og tar vi minnast her og fagnast i urøkere hjärsta kvart øya, at det bor i hjärstanon er øye, grøying og Jesus svaron. Så heldur det og i andan Guds lov og Guds kraft iver her, og heldur til likam sterkt, og heldur sjuk og borstere, og det er det som Gud vil.
Og en kom til Jesus og sier, Herre, om du vil, så kanst du. Jesus sier, jeg vil. Vær grøtter. Han demonstrerer i sin velvilja og sin fragt i okkara signing. Ta han tjekka gjør. Guds hjärsta er ikke brøtt. Det er ikke brøtt. Troar bønnen skal gjøre en sjuka fruskan løsvitt her til Jakob. Troar bønnen. Det er ikke en vevnarbønn, det er ikke en iva-bønn, det er ikke bare bønnen, det er ikke tan jukande bønnen, tan lenka bønnen, tan vekra bønnen, tan velårega, tan haparsliga. Lenka bønnen om Guds karløyga. Og så vidare. Når du Ebenezer, jeg vil øver ikke, det er det ikke. Det skal være en troarbøn. Og en troarbøn er en som tykker støy i Guds åre, og som tror tog som god langt over sagt om tingene. Det er troarbøn. Og her er det ikke byrjar en gang. Det er stand 8-4. Sterklinter. Og spottar av lortenda døvlar. Hva er det då? Fotler i lortet. Matteus 21 fra 21. Fra 20. Fra 16. 18. Nu om morgenen som han kom atter inn i stegen, hungra i han. Og ta han så et figutre av veien, kom han til te, og fann ikke herra, men blø øynans, og sier vi te, let ångan avvøkst, veksa at her, hian fram etter om ævers, og i stundene følnæge figutre i bostor. Og ta i lærersvannerne sau te, undravst høyr, siande, for kjøtt er figutre i følna bostor. Jesus sværa jo sier vi tar, sannelig jeg sier tekkon, om tid heva trygg, og ivist øy, skulle tid ikke øynans gjøre hetta som han gjør til figutre. Han sier, tid heva trygg, som er heva trygg, så skulle tid gjøre det samme. Hvordan? Men øysning om det skulle sia vi hetta fjallet, være til bortflott, og være til kasta inn i havet, til jeg skal være gjørst. At han sier Jesus, som du sier til tryggva, og som du slett ikke gjørst. Du spottar hans år. Og sier, hatta var til ta, hatta var til ta, hatta var til ta. Så slipper du undan ötlun. God suverener, pisser på bor. Og vers 22, jo han er suverener, men øysunne suverenitet hever han gyr og disse tingene her. Og han sier soner kom og taler i årene og lærte sine lærersvånar. Han sendte all fjers ut, han sendte tar til at prætika og grøa. Han sendte 12 ut, han sendte tar at prætika og grøa. Han stod av Olivenfjallen og Arne for himmels. Han gav kyrkjene, menighetene, whatever. Han gav okkom missionsbøyene, han sier, ferdig ut om at han har med prætisk gledebåskapen fra den skapningen. Han tror over doktor skal være frelstor. Og hese testen skulle fylltja taimon som tryggva. De skulle lage hendur av sjuk, og de skulle være frusk. Han gav det til okkon øysene. Og Jesus sier så, og alle ting, hverje som helst ut til skulle ombya og i bøn, tryggvande, til skulle få teg. Allting, hverje som helst ut til skulle ombya og i bøn, tryggvande. Men trunna fast og god virkar trunna. Det er en nøyga hva som øyde trygg. Det er ikke bare at jeg er tryggvand. Jeg er frelstor. Nei, det er god til å gjøre der til målig at trygg. Det er at du finner trunna. Men så er det en nøyga hva som øyde trygg.
Og hon føyest av Guds åre, men hon virkast, hon blir given oss i Heilige Andan og til avvisa gjerningar og avvis ting. Halleluja. Det sier jeg uten å skammast. Og på Guds år. Jeg mener det jo, jeg tar ikke sammen om at du vet øya frelso, vet øya fri, vet øya frelso til dere anda og sal, vet øya fri til dere anda og hjärsta og sinne, og vet øya halsebøy til dere likan. Alt i Jesus Kristus sottar gjør til. Alt menneske uirokna her. Jesus kjøpte okkur anda, sal og likan. Og søgne sottar gjør. Det her? Ja, men her betalte han for meg. Her kjøpte han meg. Så du trøst du hæsson, så kan du be troarbøn. Så varst du til at God vil der. Gott. Han, ja. Halleluja. Hebreerbrev 11:6, ta kjembar knappt til mun her, men utan trygg var det omöjligt att taknast honom. Ty at han som kjemur til Guds må tryggva at han ikke bare til at han God suverener. God Jeg tryggva god. Han her, han sitter der, han suverener. Alt som hender hans vilje. Ja. Hon sjuk, han sjuk, nu fikk han kreft. Ja, god suverener, takk god. At en trygg, en stinkande vantrygg som ikke vil hava lot i. Jeg skal ikke se om at det her. Tenk å øye til her, alt som at det her. Må tryggva at han og at han en endurgjaldare av tøymon som dåliane søkja han. At han løner der, at han djever der, endurgjald, han djever der. Av tøymon som ikke bare søkja han, men dåliga søkja han. Lykka som Øntjan og daumaren, hon kom til hans her det og natt, kjolt av natt, hon vakti han om natten og kravde sina søk. Han tomsmør, han gav han det som han ber om. Så løy sier Jesus at vi skulle ikke trøttast, men alt du bia. Alt du bia. Lukas og Atjan. Han taler i tøymen av dømesov til dette endamål at menn åtto alt du er bia og ikke maktast. Sian det til hver en steg og en dømare som øttast ikke god, og jeg heldur hei viring for manne. Og det var en anki ut i stegen, og han kom til hans her og sian det, void mer ratt i munnen motstandara. Og han vildi ikke stund, men at han sier han innan usar sjálvun, hevast i øttast ikke god, at hei viring for manne. Tau av til at henne anki evnåar med. Og forstår det han at han tøyna? Ville void henne ratt, at ikke hon vi sunni avhaldande komo trøtte med. Og Herren sier, høyre kvæten euratvise dømare sier, og skal ikke god voida sunnen egnu utvalgt og ratt, som råpa det og natt til hans her, Skal ikke han voida okkur ratt? Og i kvarjon, og i tusen vi blir om, han danset til, tæt det går saman, og trekker vi Guds åre, og djevert av spotta. Kallar mig svekan allt vad du vilja. Jag kallar det en skojt devil rentar. Det gör god till Satan och gör Satan till god. Det gagnas det kon. Han god som blir till, han är fragt oj. Att signa människor, hjälpa människor, förgöra människor.
Hvis jeg ber for en menneske og det ikke blir grøtt, så er det min feiler eller alt eller annet. Det er ikke det, og jeg ber, og det hender ikke, så hva er det Guds vilje? Angant høy! Annars er Gud ikke givet sin son. Han hever givet sin son. Og i hans svaren, øya, vit, halsebøt. Vit. Det er og det er du. Takk og lov, og takk og lov. Amen.